og Pocket S hos Tom Axel Bedell. Det ligger jo langt foran i kortsnitt, Bedell. Har hatt Pocket S før også han. Det på mindre enn to timer med lagspilling rundt et pokerbord. Får jo Pocket S en av 221 ganger i snitt. Det gjelder for så vidt for et hvert pocketpar. Og se, her løper Mats Ulring rett inn i S-paret til Bedell. Han går all in med pocket 9. Magnussen har pocket konger. Og han har jo 1,4 millioner bak her. Og dette er jo, uansett hvordan det ender, en cooler, en setup av en annen verden. Litt avhengig av hvordan Magnussen spiller denne her, så må jo alt på før flopp, og ja da. All in fra Magnussen. Fortsatt spillere mellom her, Andreasen og Opphaug. De kaster til Bedell. Ikke noen grunn til å bruke noe tid her, for det er ingen spillere bak, og han syner. Treveis all in. Bedell dekker dem begge mange, mange ganger. 3,2 millioner i midten. Ullereng og Magnussen, de trenger hjelp. Skal Tom Axel Bedell slå ut to spillere? Og se på reaksjonen hos de andre. Se på Kristiansen, da. Se på Andreasen. De sitter bare og rister på hodet for en setup. Ingen hjelp til Ullereng, ingen hjelp til Magnussen på tre dame, tre rainbow. Femmer på turn. Nier redder Ullereng, konge redder Magnussen, da vil han ha stor stack. Alt annet er Tom Axel Bedell, og det er en femmer. Spiller på 7 millioner. Jeg hadde aldri gått dårlig. Hvis du reiser, så lager jeg min. Mer enn 3 ganger snittstack i turneringen. Og jeg synes jo så synd på begge to, Ullereng spesielt, med tanke på det som har skjedd tidligere også i løpet av denne snaue 2-timersperioden. Han har sittet på bordet, kom inn altså med 3,2 millioner. Nå er han ute og er så uheldig å våkne opp med konger nettopp mot Bedell også for Magnussen.